Jeg skal lage frokost, så da skal jeg bare lage eggerøre, eller sånn som jeg gjorde i går. Men i går så glemte jeg helt å filme det, så jeg tenkte at hva vil jeg filme i dag? Jeg tenkte at jeg bruker tre egg, for det skal både jeg og Guro skal spise. Og så tror jeg ikke jeg skal bruke melk eller noe sånt nå. Og så bare tar jeg litt pepper oppi. Jeg skal også kutte opp litt tomater og ha ved siden av, men nå er det bare klart til å stekes. Så da heller jeg det oppi her, og så bare rører jeg til den er ferdig. Da var eggerøra ferdig. Vær så god. Ja, men hva er det du skal ta? Jeg er nødt til å ringe. Ok, ring du. Hei, dette er Guro og Killa som ringer. Hei, du, jeg har fått en steinsprut i frontruta mi på bilen. Den blir større og større, og har nå begynt å bue nedover. Har dere mye til å hjelpe meg? Ja. Da sitter jeg og redigerer en Plan With Me-video som skal ut i dag, forhåpentligvis. Jeg driver også å ta på meg en ny neglelakk. Neglelakt, faktisk. Neglelakk. Jeg har kjøpt den her. Det er fra L'Oréal Paris, og det er de neglelakkene som Pia er så glad i. Og det her er farge 664. Skal vi se. Grage. Amoureux. Åh, det var ikke mye fransk, men vi later som. Det er i hvert fall en grå farge, så da skal jeg ta på meg den mens jeg redigerer Plan With Me-video. Men iMovie har nå hengt seg opp, så vi får se hvordan dette går. Se der, han driver og jobber, eller hva han driver og holder på med. Det er nå tid for å bake litt. Jeg skal bake glutenfritt lyst brød som jeg kjøpte i København. Oppi her så har jeg 2,5 dl vann, 15 gram gjær, cirka. Jeg måtte eyeball it, fordi at jeg hadde ikke noen måte å måle det akkurat på, så vi tror det er det her. Og så skal vi bare ha oppi melblandinga. Jeg har også fått rydda litt her i dag, så jeg har vært flink. Og så har jeg redigert København-vloggen min, som kommer ut i morgen. Så hadde jeg oppi cirka halvparten av posen, og nå skal jeg bare ta det sammen før jeg har oppi resten. Sånn, da skal den få lov til å heve frem til jeg har hentet Pia på jobb, og så skal vi steke den da når jeg kommer hjem fra å hente Pia. Dagens lunsj er to glutenfrie knekkebrød med makrell i tomat, og skal vi se, det glutenfrie knekkebrødet jeg spiser er det her. Det er Vasa gluten- og laktosefri. Tid for oppskrift nummer to, og vi lager glutenfri pizzabånd. This is my finished spread, and I'm super happy with it. I love the London theme, and I can't wait to go to London. Middagen vår i dag er potetstappe uten mel, og så er det, hva heter det her, julepølse, som også det sto på pakka at han var glutenfri, og så har vi bare litt rødkål til. Så det her blir årets første julemiddag. Jeg synes det var så stilig med den svarte genseren din inni den grønne t-skjorta i dag. Takk. Guro har nå drevet og redigert Plan With Me-videoen sin. Jeg rekker ikke å få gjort det i dag, så jeg får gjøre det i morgen, må det jo bli. Men vi tenkte vi bare skulle si fra, for at til lørdagen så blir det ikke en mat på lørdag-video. Det blir en video, mest sannsynlig så blir det en innkjøpsvideo fra London.
I hvert fall et eller annet vi filmer I London, men det blir ikke noe mat på lørdag, for vi rekker bare ikke å få filmet det før vi drar, fordi jeg jobber så mye. Så derfor så får vi heller ta igjen det en annen gang. Men dere tåler det, dere. Det vet vi. Jeg fikk første julegaven til Guro I posten I dag, så jeg har fått pakka inn den. Men, og så var det to ting til da, men den lille greia her var jo... Jeg fikk én ting oppi her, og så må jeg liksom da finne... Noe å pakke inn de to andre tingene I. Jeg hadde en eske til sånn som var litt mindre, men den passet ingenting av det jeg hadde kjøpt. Så ja da. Men jeg har kjøpt et par julegaver til Guro med tanke på at hun skal filme sånn first impression. Alt liksom en video I det. Ja, jeg har tatt meg ny nærlagt I dag. Den var veldig fin. Fargen, jeg ble veldig fin. Få se på fargen. Eller få se hva den heter. Jeg viste den frem I bloggen I sted. Ja, det noe jeg ikke klarer å si, I hvert fall for å si det sånn. Jeg kom frem til at det var greige amoureux. Ja, det får komme hun frem til. Men så vet du også hvordan jeg med spansk. Spansk? Er det ikke spansk? Jeg så skikkelig dårlig på spansk, spesielt når det må leses fransk. Ja. Men fransk aksang. Så nå skal Guro straks dra til Petter, regner jeg med, siden hun driver og tømmer telefonen sin for vloggklipp. Ja. Så da... Jeg skal sitte veldig rolig, stille og rolig. Jeg tenkte jeg skulle sitte opp en times tid til, og så skal jeg gå og legge meg. Det har blitt litt lite søvn I det siste. Så... Hvis jeg skal være uthvilt til London, så får jeg... Ja. Legge meg tidlig I dag. Har du sjekket hva som prøver det, ja? Det her Guro, det her Guro. Det her ikke Guro, men det brødet Guro har bakt I dag. Så da har vi glutenfritt brød vi kan spise til frokost I morgen. Jeg sier natta nå jeg også, for at jeg så trøtt, så jeg må bare få redigert vloggen så jeg kan gå og legge meg. Vi ses I morgen, og så får dere ha en fortsatt fin dag. Natta.